Har du lyst til å skrive bedre? Gjør som spenningens mester, Stephen King. Jeg mener veien til helvete er brolagt med adverb. Det er et kjent sitat fra Stephen King i boka om skriving, eller on writing. Og mange forfattere har sagt sånn cirka det samme. Så hvorfor er disse forfatterne så opphengt i adverb? Ok, ikke klikk deg vekk nå, bare fordi jeg skal bruke cirka 30 sekunder på å snakke om ordklasse. Bli. Adverb er en ordklasse av ord som gir mer informasjon om et annet ord. Og de inneholder mange forskjellige typer ord egentlig. Men noen eksempler kan være ikke, ned, visstnok, dessuten, aldri. Før du begynner å svette nå og er sånn, hallo, men det går ikke an å ikke bruke ordet aldri i en tekst, liksom. Så kan jeg berolige deg med å si at det er faktisk ikke mulig å skrive en fullstendig tekst helt uten adverb. Eller, jeg har i alle fall ikke sett noen prøver. Men det er en bestemt gruppe innenfor adverbene disse forfatterne advarer spesielt mot. Og det er de ordene som beskriver et verb. For eksempel, han løp fort, eller han løp sakte. Stephen King ville ha sagt at her skal du heller skrive han spurta, eller han jogga. Dette er fordi du da erstatter to svake ord med et sterkt ord. Et ord som er mer beskrivende. Så hvorfor er det lurt? Jo, fordi det gir teksten din mer punch. Det gir teksten din mer autoritet å bruke disse konkrete ordene. Adverb, som sagt, er en stor ordklasse, og de kan derfor også brukes til å beskrive adjektiv. For eksempel, det gikk ganske bra på eksamen. Eller, skurken har en veldig viktig rolle i krimlitteraturen. I stedet for å si at det gikk ganske bra, så kan du si at det gikk OK. Og i stedet for å si at skurken har en veldig viktig rolle, så kan du skrive at han har en avgjørende rolle. Disse ordene er sterkere og mer beskrivende. Igjen så erstatter du to svake ord med ett sterkt ord. Du gir teksten din mer autoritet og mer punch. Presisjon er et viktig kjennetegn ved alle gode tekster. Å finne det mest dekkende ordet vil alltid løfte teksten din. Det vil gi deg mer autoritet. Eller hvis du har fulgt med i timen om retorikk, så vil du få mer etos. Grunnen til at det sniker seg inn så mange adverb når vi skriver, tror jeg er at det ligner på måten vi snakker på. Når du snakker, så har du liksom ikke tid til å lete etter det mest presise, spennende ordet. Så hvis du har sett en skikkelig god film, så sier du kanskje «jeg så en veldig bra film», i stedet for å si «jeg så en banebrytende film». Og hvis du har sett flere filmer av typen de jeg har spilt inn, så vet du at jeg er absolutt like skyldig i dette som alle andre. Om ikke mer. Men ja vel, Sofie, sier du kanskje. Forfatterne sier at de misliker adverb, men du klarte ikke engang å lese et eksempel på at Stephen King ikke bruker adverb. Er dette noe forfatterne snakker masse om, eller er det noe de faktisk gjør? Ok, så litt nerdeadvarsel her nå, men dette er faktisk ganske kult. Datajournalist Ben Blatt har skrevet boka Nabokovs favorite word is mauve. Der har han undersøkt hvilke ord og ordtyper verdensberømte forfattere bruker mest i sine verk. Og dette har han gjort gjennom å sende det gjennom et dataprogram som analyserer ord og ordbruk. Og hør nå, de mest kritikerroste bøkene av forfattere som Ernest Hemingway, Toni Morrison, det er de bøkene som bruker færrest adverb. Med andre ord, rådet om å ikke bruke for mye adverb, og særlig ikke de adverbene som beskriver et annet ord, er ikke bare en teori, det er fakta. Bare spør Ben Blatt og regnearkene hans. Ok, så vi hadde en nerdeadvarsel når vi begynte å snakke om Ben Blatt, men nå må vi legge på en til. For det er jo ingen hemmelighet at jeg elsker Harry Potter. Og derfor må jeg bare påpeke at det går an å bruke adverb på en god måte. J.K. Rowling bruker nemlig kjempemye adverb. Men så er det viktig å huske at J.K. Rowling skriver en fantasifull barnebok om en trollmann, og ikke en skoleoppgave. Hvis du skal skrive en skoleoppgave, ikke bruk så mye adverb. Allikevel så kan du faktisk ikke skrive en fullstendig tekst uten å bruke adverb. Og jeg tror ikke at en norsklærer noen gang har skrevet «Du bruker for mye adverb»
med rød penn i margen. Hvis du sitter og svetter de siste 5 minuttene av eksamen, så skal du ikke bruke de 5 minuttene på å finne et bedre eller sterkere ord. Men hvis du har tid neste gang du skal levere fra deg en tekst, så bruk den til å lete etter ord som veldig, ikke, nesten og ganske. Disse ordene er nemlig ofte tegn på at det finnes mer presise uttrykk enn de du har brukt. Se om du klarer å finne dem. Og på de stedene der du har brukt adverb for å forklare et verb, så finnes det faktisk kanskje et verb som er bedre. Se om du finner de også. Jo Nesbø er den norske kongen av spenning, og han har en metode for å dra deg inn i bøkene sine. Den kan du også bruke. Det krever faktisk bare at du kan telle.